Tusen takk, Josef. Ja, det var som en backup jeg ble invitert til å være her i 17 minutter. Alt starter lokalt. Det skal jeg få hjelp til å bevise og dokumentere i løpet av de neste minuttene. Så ta godt imot styreleder i KS, Gunn-Marit Helgesen. Det er jo ikke noen tvil om at du er nødt til å si at kommunene i Norge er viktige medspillere for næringslivet. Det må du selvfølgelig si. Ja. Men kommer noen eksempler på hvor dere synes det har lykkes? Ja, men jeg må nødt til å si først at alle kommuner er opptatt av at det skapes arbeidsplasser. Ja. Selvsagt. Ja. Fordi arbeidsplasser er nøkkelen til bosetting over hele landet, til bærekraftig økonomi. Ja. Og vi vet at uten et velfungerende næringsliv, så klarer ikke vi å skape attraktive byer og lokalsamfunn. Så det samspillet med privat sektor, myndigheter, offentlige myndigheter og næringsliv, er avgjørende for god samfunnsutvikling. Mm. Og det er der vi kan bli bedre. Men jeg skal gjerne gi deg eksempler på... Ja, det er det jeg er litt ute etter. Du er litt ute etter det, du. Ja, er det. Men det skal du få, fordi hvis jeg da går til oppdrettsnæringen i Trøndelag... på Hitra og Frøya. Stor næring, sjømatnæringen, oppdragsnæringen. De holdt på å få problemer med å rekruttere folk til denne næringen. Og det var også problemer kanskje med å få effektiv transport til markedene. Så Trøndelag fylkeskommune setter seg i førersetet med samspill med næringsliv og bedrifter, etablerer lakseveien for å få effektiv transport til markedene med sjømat. Viktig med effektiv transport. Men de etablerer også ruster av videregående skoler med fokus på akvakultur, for å rekruttere kompetent arbeidskraft til den viktige næringen. Og det samspillet mellom bedrifter, oppdrettsnæringen, fylkeskommunen og universiteter skapte Brohode Havbruk, som satser på å utvikle næringen, satser på å øke kompetansen, forskningsbasert kompetanse innenfor havbruk, sjømatnæring, men også for å øke næringsrelevansen i høyere utdanning. Så vi ser at det samspillet er helt avgjørende for å sikre næringen, både arbeidskraft, men også utviklingsmuligheter. Men for å få til det samspillet, så er det også avhengig av at det utvikles en tillit, et tillitsforhold mellom næringslivet og kommunene, og at kanskje kommunene må være mer innovative. Ja, og det samspillet etterlyser vi veldig, og det er jo derfor offentlig, altså NHO og KS, vi samarbeider om innovative offentlige anskaffelser. Og dette nasjonale leverandørutviklingsprogrammet, det har vi snart hatt i 10 år, det gir virkelig resultater. Det bidrar til innovasjon, til utvikling, til arbeidsplasser, men det bidrar også til innovasjon i offentlig sektor og i kommune-Norge. Og det er klart at når vi handler for 500 milliarder offentlige kroner hvert år, så trenger vi innovere. Vi trenger innovasjon, og vi handler for 200 milliarder bare i kommunesektoren. 200 milliarder bare i kommunene. Ja, så det betyr at vi må bli bedre. Vi må fremsnakke hverandre. Vi må få til et samspill som gjør at vi i kommunene kjenner bedriftenes behov, hvilke ambisjoner de har, hvilke rammebetingelser som er nødvendige på lokale forutsetninger og premisser, for å få til den innovasjonen også i kommune-Norge. Og her er et enormt potensial. Vi må bli veldig mye bedre på dette. Vil du gå så langt som til å si at det krever mer dristighet fra kommunenes side for å få dette til? Både ja og nei. Veldig mange kommuner kan bli enda mer dristige. Og det kan vi hjelpe hverandre til hvis vi får til den gode dialogen hvor vi kjenner hverandres roller og hverandres muligheter. Men jeg har lyst til å ta et eksempel til på dristige fylkespolitikere. Når jeg var så heldig å være på klimatoppmøte i San Francisco, og da kunne jeg redegjøre for norske fylkeskommuner som skal fornye ferjeflåten sin, og bestiller da på verftene elektriske ferjer. 71 ferjer er nå enten i drift eller i produksjon. Fossilfrie, utslippsfrie ferger av de 100-130 fergesambandene vi har i Norge, som er styrt fra fylkeskommunene. Det vakte faktisk oppsikt i San Francisco. Nå er fylkespolitikerne sett fra førersetet, går til næringslivet, spør, har det teknologi? Hvordan kan vi klare å nå klimautslippene? Der vakte, det oppsikt, her vekker det enorm taushet. Helt kort til slutt, Gunn-Marit. Den der myten, og som jeg også har vært en del av der, å tenke at kommunene er bare snublesteiner for næringslivet. De er byråkratiske hindre for å få næringslivet til. Hvor kommer den myten fra? Og det skulle jeg så gjerne visst. Ja. For det er jo ikke sant. Nei. Det stemmer jo overhovedet ikke. Og jeg håper jo at vi nå gjennom det samspillet fremsnekker hverandre. Og så må vi slå hull på den myten en gang for alle. Kan vi ikke være enige om det alle sammen i dag?
nesten like taus, men de er det. Tusen takk skal du ha, Gunn-Marit. Tusen takk. Noe av det Gunn-Marit snakket om skal dere få se flere eksempler på nå. Så ta godt imot Brita Knudsen Dahl, Liv Monica Stubholt og Heidi Wang. Brita, du er altså medeier og daglig leder av Basecamp Explorer, en bedrift som har utgangspunkt i Svalbard. Bare si det fort hvis ikke alle vet det. Det er ca. 30 ansatte på årsbasis. 80 mennesker jobber der i høysesongen. Og så tenker jeg, hva er det for noe gærent med deg som har valgt det vanskeligste stedet i Norge å drive turisme med den strengeste naturforvaltningen i hele verden? Når du får tildelt et område å jobbe i med den strengeste forvaltningen av natur, så vet du at du får lov til å dele også noe av det flotteste og noe av det mest verdifulle vi sitter på. Svalbard-naturen er unik. Våre internasjonale gjester ser dette, også våre norske gjester. Men kan de få lov å bevege seg? For jeg har jo hørt at det er så mye både at det er så mye restriksjoner, og at det er så himla fullt av turister, så vi kan egentlig ikke dra litt mer. Først med hensyn til restriksjoner, det er jo den balansen i forhold til det lokale forvaltningsleddet og det nasjonale forvaltningsleddet vårt. Vi opplever at vi har en god dialog og god balanse. Sånn sett som næringslivsaktører så ønsker vi alltid å bredde oss litt ut, men vi vet at med god dialog og god forvaltning så får vi dette videre i fellesskap. Det er med sysselmannen dere da nærmest jobber? Ja, med sysselmannen. Ja. Når det gjelder at det er fullt, så er vel, tenker jeg som så at det er ingen plasser det er fullt i Norge når det gjelder reiseliv. Det handler mer om kanskje å være klar til å ta imot gjestene med god logistikk og god planlegging. På Svalbard så vil jeg si at vi har kanskje en helg i året som det er fullt. Gjesten er det plass. Kjære venner, bare dra. Det er plass. Det er plass til alle. Jeg skal snakke litt med deg, Liv Monica Stubholt. Du er partner i advokatfirma Selmer. Du er også styreleder i Varanger Kraft. Det er en helt annen type virksomhet enn det Brita driver med. Dere eies av 7 kommuner, men dere driver et internasjonalt samarbeid. Du vet, i Øst-Finnmark så har vi et regionalt internasjonal virkelighet. Og det er veldig tydelig i Varanger Kraft. Vi produserer ren kraft i Øst-Finnmark fra Elvekraft, Pastvik Elva, som forvaltes i samarbeid med Russland og Finland, og så har vi vindkraft. Nettopp. Men hvordan er dette samarbeidet med Russland? Vi har jo hørt litt om at Norge har problemer særlig med Russland. Hvordan jobber dere med det? Varanger Kraft har i 10 år jobbet sømløst og problemfritt med Russland og Finland om forvaltningen av Pasvik-elva. Og det er en veldig viktig del av kulturen at vi også i samarbeid med våre eierkommuner har et miljø der kommunene samarbeider tett med sine vennskapskommuner på russisk side. Der har vi dette regionale internasjonale samarbeid, Barentssamarbeid, arktisk samarbeid, men vi driver med dette i praksis i næringslivet. Men tror du at det er litt lett på en måte å få til det samarbeidet i litt tettere kommuner i Varanger enn det er i Oslo-feltet? Altså, det burde ikke være slik, for det er så åpenbart at det er norsk interesse å jobbe sammen med Russland som vår nabo. Men vi ser jo at i nord så er det en geografisk nærhet, og det er en tradisjon om å jobbe pragmatisk og konkret på tvers av grensene i nordområdene, Nordkalotten. Det fungerer veldig godt for vår virksomhet. Heidi Wang, jeg slippte deg også ikke stå så lenge og vente på å komme til. Hele din bedrift startet med at du spurte hvem er noen? Fortell hvordan den bedriften kom i gang. Jo, du har helt rett. Det var da min far fikk demens, så gikk vi til kommunen og spurte om hjelp for at han skulle ha meningsfylt og et verdig liv. Og kommunen sa dessverre, vi har ikke det du trenger, vi ser det veldig godt, det behovet. Så noen burde jo ha fikset det, og at ikke noen har løst det her. Og det sette meg på ideen. Noen på trøndersk, noen. Så jeg startet noen som selskap, og så fikk jeg ansatt noen til å hjelpe meg, sånn at han fikk meningsfylte dager og et verdig liv. Og jeg kunne konsentrere meg om jobben min og min egen familie, sånn at det gikk rundt.
Og bygd på de erfaringene, så har vi sammen med flere hundre familier og forskning, så har vi bygd det som kalles noenmodellen, som er da en strukturert måte å følge opp pasienter og pårørende på når de får demens. Ok, noenmodellen er altså en enestående norsk modell som dere har utviklet. Hvor mange kommuner er det nå som bruker den modellen? Vi bruker den i 18 kommuner i dag, og vi er ferdig med å spre den utover landet. Og vi gjør det i samskaping med kommunene for å få lokale varianter av den. Det som er viktig å få fram her også er at dette er altså ikke en veldedig organisasjon, ikke en frivillig organisasjon. Det er en bedrift, men dere ansetter folk med helt spesiell kompetanse. Ja, for da vi tok det her ut kommersielt, så startet et viktig samarbeid med brukerstyring. Så utviklingen har skjedd gjennom at familien har påvirket og meldt sine behov, og vi oppdaget tidlig at de ønsket ikke frivillighet, og de ble heller ikke hjulpet med den tradisjonelle helsekompetansen. Så når vi begynte å matche på behovene deres, så har vi etter hvert utviklet noe som kalles en KUPA-metode, som er da en kunnskapsbasert praksis. Og til å utøve denne metoden, så rekrutterte vi og matchet med familien, og når vi gjorde en analyse av det, hvem vi hadde etter hvert, så viste det seg at alle sammen hadde én ting til felles, og det var at de hadde stått utenfor arbeidslivet i en lengre periode, på grunn av at de hadde mistet helsa, mistet kontrollen over sitt eget liv. Og det vi så, det var at de satt på en helt unik, taus kunnskap, som passet veldig godt til denne målgruppa, og som er lett å omsette kunnskapsbasert praksis. Så det har blitt vår strategi, å rekruttere blant folk som har stått utenfor arbeidslivet. De fleste av dine ansatte har kroniske lidelser. Hvor høy er sykefraværsprosenten hos deg? Ja, du vil ikke tro det, men den er mindre enn 1%. Men den er mindre enn 1%. Liv Monica, er det tall du nesten har problemer med å tro på? Jeg er veldig imponert over det som har skjedd her, og det er jo en illustrasjon av betydningen for at en bedrift har et forhold til samfunnet rundt seg og har en verdi utover det som er bunnlinjen. Mm. Og hvis vi snakker om litt det der med samfunnet rundt seg, Britta, dere er jo på et litt spesielt samfunn, en spesiell kommune, nemlig Svalbard, ja. Som jo ikke er en kommune i den vanlige forstand. Dere jobber også under det faktum at det er viktig for Norge å vise at Svalbard er norsk. Hvilke konsekvenser får det for dere? Altså, konsekvensen er jo at reiselivet på Svalbard har fått en mye større plass og har fått en oppgave, nesten en sånn samfunnsoppgave, til å være til stede der oppe. Reiselivet er arbeidsintensivt. Man har mange ansatte, holdt på å si, per gjest eller per virksomhet. Så sånn sett så er vi nå med å holde Longyearbyen i gang på alle mulige måter etter at en annen hjørnesteinsbedrift er da avsluttet. Så vi føler at vi har en utvidet rolle og skal representere Norge på Svalbard med gjennom alle våre ansatte. Og alle de ansatte som jobber på Svalbard er norske? Ikke 100% hos oss, men nesten. Mm. Og vi vil på en måte nå se at det er viktig å rekruttere norske ansatte til våre stillinger, både som guider og som hotellverter. Det kan ikke være vanskelig for folk til å flytte til Svalbard for en periode, er det det? Det er et eventyr. Ja, det må det være. Vi lever i en litt urolig og usikker tid, og det gjelder ikke minst nye energiformer. Kampen om å utvikle nye energiformer, har dere en fordel eller en ulempe at Varanger Kraft er et relativt lite selskap? Som et regionalt kraftselskap som produserer ren kraft, vann og vind, så er vi veldig opptatt av å få kraften dit forbruket er, og nok linjekapasitet ut av Finnmark. Der har vi en ulempe, fordi infrastrukturen er ikke like god, og det er et nasjonalt tema. Men vi har også, tror jeg, noen fordeler, fordi når energimarkedet står overfor omstilling, så nullstiller det litt makt. Balansen mellom store og små selskaper. Og vi har jo satt i gang et hydrogenprosjekt for å omdanne vindkraft til hydrogen, og derved være en del av å jobbe frem hva er de nye energibærerne, og da kan Varanger Kraft være like relevant som de store selskapene. Og dere tenker dere også at dere skal vokse? Er det viktig for dere å vokse? Ja, det er kjempeviktig. Både som virksomhet, men det handler om at vi vil bidra. Ja. Vi vil bidra med nye løsninger vi trenger. Det, så vi har spesielt det her med at alt for mange står utenfor arbeidslivet, og vi
trenger nye løsninger på nye behov på grunn av den demografiske utviklingen. Vi vil bidra der, og vi ser jo også at skal vi få til det, så må vi få lov til å bevare vår unikitet og våre fortrinn som bedrift. Og det er viktig å matche det med det offentlige sine fortrinn. Så vi er jo ute etter i fremtiden at vi har også innoverer på organiseringsformer og finansieringsmodeller, sånn at vi får partnerskap som blir hele tiden fornybar, for at vi vet ikke hva behovene vil være, og det vil pågå over lang tid. Så for å kunne innovere og være nytenkende over tid, så er vi ute etter de nye partnerskapsformer. Og det ligger i samskapingsavtalene som vi har med kommunene nå når vi ruller ut modellene i Norge. Mm. Men du sa til meg tidligere at det tok litt tid å komme i gang med det samarbeidet med kommunen, men når det er i gang, så fungerer det. Ja, det er vår opplevelse, ja. Men vi må være tydelige bestillere, vi også. Vi må gjøre oss likeverdige som partner. Nettopp. Mm. Der nikker du. Ja, jeg gjør det fordi at vi har en veldig god erfaring å jobbe med offentlig sektor og kommunene. De fasiliteter, de støtter opp, de vil at vi skal være innovative. Og det er jo også grunn til å nevne at vårt hydrogenprosjekt har vi støtte fra EU-forskningsmidler. Og det er jo Norges tilknytning til EU gjennom EØS-avtalen, som har bidratt til at offentlig sektor har en del av æren for at vi har hydrogenprosjektet modnet frem. Jeg var et lite øyeblikk redd for at du skulle dra opp EØS-debatten. Den tar vi ikke akkurat her og nå. Det var et konkret eksempel om det. Det var et veldig bra eksempel. Britta, du snakket litt til meg før om dette med å få folk til å være inkludert. Altså, når man reiser fra hjembyen sin og flytter til Svalbard, så er jo det en krevende øvelse for både den det gjelder og for familien. Hva er erfaringen deres da? Ja, du kan jo si at Svalbard er på mange måter elitobygd på 2000 innbyggere. Samtidig så er det jo Longyearbyen, som er vi definerer oss på et sett som by. Altså, gjennom disse årene så har Longyearbyen og Svalbard klart å bli et mottakssamfunn. Det forsker på det, det tar 3 måneder å bli totalt integrert. 3 måneder, og da er man helt integrert. Ja. Er med i sangkor og alt, spiller kropp ut da. Politisk, ja. Ja. Det er jo helt fantastisk. Kanskje det er noe å lære av de andre lokalsamfunnene i Norge av det som dere opplever på Svalbard. Jeg må si tusen takk for at dere kom hit i dag. Takk skal dere ha. Takk til Heidi Wang, Linn Monica Stubholt og Brita Knudsen-Dahl.